Da jeg var liten og fulgte med på enkelte bloggere, og spesielt de bloggerne jeg fulgte mest med på, så følte jeg på en måte at jeg kjente de, og at jeg klarte å lese hva slags type mennesker de er. Og når man er en offentlig person, så er det jo mange som tror de kjenner deg. Først så sier folk at de er ikke ekte, det er ikke sånn de er. Men hvordan kan du da utifra det du ser på YouTube si «Oi, jeg liker ikke hun eller han», når du først sier at «Jeg tror ikke det er sånn de egentlig er», eller sånn. Man må alltid ha noe å plukke på, da. Jeg er jo generelt ganske åpen. Ikke så åpen som det jeg var før, men jeg føler jo at jeg er en av de YouTuberne, i hvert fall i Norge, som er mest åpen. Og med denne følelsen av å kjenne noen, så kan det også komme rykter. At man setter rykter, eller at man har hørt noen rykter. Så det som skjer i denne videoen her, er at jeg har spurt dere om dere har hørt noen rykter om meg. Så, det her blir spennende. Men let's roll, få se hva dere har hørt. Og med disse her så er det jo en del venner også som skriver, og vi kan jo begynne med våres alle kjære Camilla. Bare at du liker å nappe rumpehåret med pinsett, for det får deg til å føle deg levende. Og så skriver hun at du er veldig snill, veldig pen, veldig hyggelig, veldig god mennesket og veldig morsom. Takk. Bare jeg som fikk sånn Pocahontas dub feeling her. Takk Camilla, du er veldig morsomt mennesket, du også. At du snuser, det er ingen hemmelighet. Det har jeg både sett og vist på YouTube, faktisk. At du er normal i virkeligheten. Hva vil jeg si å være normal? At jeg ikke har... Jeg tror jeg hadde dødd av hjerteinfarkt, men jeg hadde vært her oppe hele tiden. Så det er selvfølgelig noe som avtar etter hvert. Om jeg er normal, ja, det er jo, alle er vel det, eller? Skjønner ikke. Det er så vagt å bruke ordet normal, føler jeg. Hva er det da? Jeg er meg, er det normalt? Jeg trives med meg, og det er vel det som teller. Men hvis du tenker på sånn, hvis det kommer bort følgere og begynner å snakke og sånn, så er jeg genert. Har hørt at du og Isabel ikke er venner lenger. Vi har alltid vært venner, men vi hadde en periode hvor vi ikke snakket noe sammen og var litt sure på hverandre. Men nå er vi på veldig god talefot igjen, og jeg er veldig glad i henne. Vel, noen sier at du er sjalu på Isabel fordi hun har fått kjæreste. Jeg tenker at hvis jeg hadde vært det, så hadde jeg vel ikke vært akkurat en god venninne, hadde jeg det. Hvorfor skal jeg være sjalu på... Ja, ok. Har hørt at du er lesbe. Ikke at det er noe galt med det, da. Ja, det er faktisk ganske mange som skrev at jeg er bi eller lesbe, og jeg er ikke lesbe i hvert fall, for jeg er veldig glad i pikk. Om jeg er bi? Nei, jeg tror ikke det. Jeg har ikke fått utforska at du er litt lat. Ja, jeg tror jeg er litt lat. Jeg tror jeg er litt giddasleus, som vi sier der jeg kommer fra. Men det er mange grunner til at det er sånn. Når slipper du meg opp fra kjelleren? Jeg sa du skulle slutte å ta kontakt på sosiale medier. At du elsker 80-90-talls gutter. Det var veldig spesifikt da. Ok, og hvordan er de disse guttene da? Altså født på 80- og 90-tallet, eller at de kler seg sånn 80-90-tall? Fordi det har ikke jeg hørt noe om. Ok, det er jo ikke noe rart at barn og unge sliter med å komme ut. Når for eksempel jeg har fått denne kommentaren her, no hate, men har hørt at du er lesbe. Og så tenker jeg sånn, hvorfor er det nødvendig å skrive no hate? Hvorfor er det nødvendig å skrive sånn smiley? Du får det til å høres ut som en person er stakkars. Åh, stakkars deg. Jeg tenker at hvis jeg hadde vært lesbisk, jeg hadde hatt null problem med å vise det, og jeg hadde vært så stolt av det, fordi at så deilig å vite hvem man er da, og ha det flott og fint. Men så kan hende at du ikke mente denne måten her du skriver på, men dessverre så er det veldig mange som ikke vet hvordan de snakker til andre mennesker, og jeg tenker at om det er sånn du snakker til dine venner, sånn, åh, shit, er du lesb? Åh, nei. Ikke sant? Den der stakkarslige greia der, synes jeg er synd, ass. Jeg tror man skal være jævlig forsiktig når det kommer til det temaet der, for at plutselig så kan du såre noen som bare sånn, åh, hvorfor skriver du det sånn? Betyr det at det ikke er bra? Betyr det ikke noe rart at folk sliter med å komme ut, liksom? At du egentlig liker han fyren som heter Ole, eller han som liker gutter. Ole Johannes, er det han tenker på? Ja, altså jeg liker han som en venn. Aldri hatt eller har noe følelse for han. Folk må seriøst slutte å tro at man er i et forhold fordi at man er gode venner med det motsatte kjønn. Nei, jeg har ikke noe følelse for Ole Johannes, og Ole Johannes har ingen følelser for meg. Ja, så det slapp... Nei, jeg gjør ikke det. At du hadde ni tær, men hva da nå har operert på en... På en tiende, er det mener, med hadde. Nei, jeg har alle tærne i boks. Det er ikke noe problem med tærne mine. Skulle gjerne vise dere alle ti, men det vet jo faen aldri hvem som ser på, så det tør man ikke. At du har korona,
Nei, det har jeg ikke. Da hadde jeg ikke klart å lage videoer, tror jeg. Eller jeg kunne jo hatt det uten symptomer, men da vet jo ikke jeg om det selv engang, så hvordan skal noen andre vite det? Du er rusmisbruker. Jeg drikker alkohol, men jeg misbruker det ikke. Har gjort, men ikke noe i stor omfang, holdt jeg på å si. Driver ikke med noen andre greier, så nei, jeg er ikke en rusmisbruker. Du slutter å trene rett etter Nelly blir sunn videoer. Jeg trener litt for meg selv her hjemme til den appen som jeg viste i forrige Nelly blir sunn video, og jeg holder meg i sjakk nå. Som jeg sa i den forrige videoen også, så hadde jeg jo mye problemer som fikk til at jeg ikke fikk trent, men jeg lager ikke disse videoene her fordi at jeg vil trene og lage en treningsserie på kanalen min, liksom. Jeg gjør det jo fordi at jeg har en indre motivasjon og at jeg vil bli sunnere, da. At du har sex med broren min. Hvem faen er du? kan godt hende jeg har hatt sex med broren din, jeg vet ikke hvem du er. At du ikke er så fan av Post Malone. Nei. Okay. Jeg er veldig, veldig fan av Post Malone. Hvis jeg ikke hadde vært så fan av Post Malone, så hadde det vært jævlig kjipt med den store ansiktstatueringen jeg har av han på låret. At du har tatt noen bakfra? nei. Hvis du mener at jeg har kjøpt en strap-on og så knullet jeg en fyr bakfra, så absolutt en ting jeg kunne prøvd for gøy, men nei, det har jeg faktisk aldri gjort. At du kjøper følgere og fans? Ja, hvis jeg bare hadde visst hvordan jeg hadde gjort det. Nei, ærlig, jeg føler ikke jeg trenger det, og jeg føler... Jeg fikk den her i forrige video, og jeg hadde om det her, og jeg har hatt den videoen her en gang tidligere, og jeg bare... Nei, det har jeg ikke gjort, og jeg føler også at jeg gjør ikke YouTube for fans og følgere, jeg gjør det for de som følger meg fra før av, og at jeg synes det er kjempegøy, at jeg går opp i abonnenter, synes jeg bare er dritstort pluss, jeg synes det er kjempegøy, men det er absolutt ikke drivet mitt til å gjøre YouTube, det er fordi at jeg synes det er kjempegøy selv, så jeg ser ikke noe poeng i å gjøre det. At du røyker, det gjør jeg ikke, jeg gjorde det. Kanskje jeg tar meg en sigg på fest, men det er faen meg mange måneder siden, så nei. I don't do that. Noen skrev til meg at du legger ut nudes på nettet. Du, jeg tror ikke jeg har tatt et eneste nude på 3-4 år eller noe sånt. Forrige forholdet mitt til han så sendte jeg en nude. Men ellers... At du er player slash hore og så videre. Men ble sur på de som sa det. Tror ikke noe på de. Jeg er ikke noe hore, for jeg tar ikke betalt for de jeg har sex med. Og jeg føler at player er vel sånn at man er en slags fuck. Boy, da. At man lurer folk til å få følelse for deg, og så skal man ha bare masse sex. Bare for sex, liksom. Og det gjør jeg ikke. Har hatt noen one night stands, bare. Og så har vi selv bare drifted away. Snakker ikke sammen. At du og Markus og Ole har vært i et forhold med alle tre. Sånn der polyamorøst. Ja, nei. Det har vi ikke. Jeg tror ikke det hadde fungert med tanke på at Ole Johannes er homofil og tenner ikke på meg og min kropp i det hele tatt, så det har blitt veldig kjedelig forhold i så fall. Og jeg og Markus, vi er alt for gode venner til det, så nei. Jeg har hørt at du har kreft. Uff da. Nei, det stemmer ikke. Og jeg tenker at hvis noe sånt skjer, og at jeg blir veldig syk, så selvfølgelig kommer jeg jo til å dele det. Men nei, jeg har ikke kreft. Sikkert mange som blir lei seg nå. At du egentlig bare driver med YouTube fordi du får oppmerksomhet av gutter. Jeg tenker jo sånn, hvis jeg hadde gjort YouTube for å få oppmerksomhet av gutter, så hadde jeg vel sett litt bedre ut enn det her, tror dere ikke det? Fordi jeg kan se baby ut, altså fuck. Jeg vil heller si at når jeg matcher med noen på Tinder, og de spør meg hva jeg jobber med, så sier jeg jobber med noe innen film og redigering. Sier ikke at jeg er en YouTuber, det får de finne ut av selv. Så nei, at du kastet opp rett før du skulle på Skal vi danse. Vet du hva, det var faen ikke langt unna, ass. Jeg var så nervøs og så dårlig. At du ser på porno? Ja. Og det har jeg også sagt i en YouTube-video at jeg gjør. Og jeg må bare dele det her. Jeg synes det var så gøy. Fordi på Pornhub så står det nå Stay Home Hub. Solidaritet, dere. Du kan se litt bitchy ut hvis du går alene ute i gata. Ja, men det kan jeg faktisk tro på. For det første så lider jeg en sykdom som heter Resting Bitch Face. Det vil si at når jeg slapper av så ser det som jeg hater alt. Og det er jeg bare født med. Det er liksom ikke noe jeg får gjort noe med. Og man går jo ikke akkurat rundt sånn her når man går alene i byen. Da får man jo hjelp av noen, tror jeg. Og det er sikkert fordi at jeg hater å gå ute i sentrum alene. Det er det verste jeg vet. Stress, angst, tanker. Jeg hater det. Så det kan godt hende at jeg bare er stresset og bare har målrettet det jeg skal gjøre, og så skal jeg hjem igjen. Så jeg beklager det. At du ikke har ADHD, men at du later som.
Jeg tror på deg da. Ja, men hva skal jeg gjøre da? Vise dere papirer? Gidder jeg å gjøre det? Nei. Jeg er vant til det der at folk ikke tror på meg når jeg sier at jeg har ADHD eller at jeg har angst. Så er det sånn, ok, men hva skal jeg gjøre da? Vil du ha nummeret til psykiateren min? Vil du ha, altså ikke sant, fosterforeldre min? Skal de ringe deg? Jeg har ingenting å bevise, og jeg tenker at jeg vet hvem jeg er, mine venner vet hvem jeg er, og jeg deler mine erfaringer rundt med det. Til barn og unge som også har det, så tenker jeg at det får holde. At jeg skal bevise masse folk jeg ikke kjenner om at jeg har en lidelse, det blir litt sånn, det blir litt rart. Så det er helt opp til dere hva dere velger å tro, og jeg bare, ja, jeg får ikke gjort noe med det. At du driver og kliner med forskjellige folk hver helg. Altså nå i det siste, altså sånn bortsett fra korona, så... Nei, det var en periode av mitt liv hvor jeg var mye ute og flørta, hadde one night stands og sånn, men det var fordi at jeg var så neffer og jeg trengte bekreftelse, og ikke sant? Og det er jo et slags skadeoppførsel, og det her er noe som jeg har hatt lyst til å lage video på, som jeg kanskje begynner å bli klar for å dele nå, men litt tilbake til den alkoholmisbruken som jeg så vidt nevnte på i stad. Det med at jeg er mye på byen, og at jeg før tok med meg folk hjem, og at jeg rota litt med folk og sånn, vil dere ha en video på det? Det er jo veldig, veldig, veldig personlig. Men jeg tenker at jeg har sett en til gjøre den videoen her for 4 eller 5 år siden, og det er hun Therese Lindgren, som er min favoritt, en av mine favoritt-youtubere. Og jeg synes at det var så fin og ren video, så hvis dere vil ha en video på det, for jeg har en del erfaringer rundt akkurat den type selvskading da, så gjerne si fra. Du er sammen med Fredrik Haraldsen. Nei. Fredrik har kjæreste, og jeg og Fredrik, vi er bare veldig, veldig gode venner, og har blitt det nå de siste månedene, noe jeg setter veldig pris på. Jeg har fått øynene opp for hva folk vil med meg, og hvor, altså sånn, jeg har begynt å se mer, at folk ser mer verdi i meg, hvis det gir mening. Det har jo vært ganske lenge at jeg ikke har trodd på at folk har brydd seg om meg, og hele den pakka der, men jeg ser både Fredrik og Victor nå har blitt en av mine nærmeste venner, og det er jeg veldig glad for. At Heidis Oslo savner deg også. At du er halvt trønder? Nei, men en ganske morsom fun fact er at da jeg var yngre, så var jeg jo veldig sånn i en periode, altså som alle andre barn, at jeg ville forandre meg, jeg ville se annerledes ut. Og da husker jeg at bestemora mi, hun er fra Bodø, og hun spiller trekkspill, og hun jodler litt og sånn. Og da trodde jeg at jodling og... joiking var det samme, så jeg drev og sa at jeg hadde en farmor fra Kautokeino, eller Karasjokk, eller hva faen, et eller annet sånt, og at jeg var halvt same. Jeg hørte at når du var på Heidis, så ville vi Heidis her, det er veldig gøy. Jeg hørte at når du var på Heidis, så havna du i slåsskamp, og du vant, haha. Jeg har aldri vært i en ordentlig slåsskamp. Jeg har jo også en kontrakt med Heidis, som sier at jeg må oppføre meg på et visst punkt for å kunne være en ambassadør, noe jeg tenker mye på når jeg er der, så sånne ting skjer ikke, og i hvert fall ikke på Heidis. Men takk for at du hørte at jeg vant da, det er jo veldig hyggelig, det viser jo pretty strong girl, yes. At du har over 50 på liggelista di, sorry, men hørte det, her kommer den sorryen igjen, den der, oh. Nei, jeg har ikke 50 på liggelista mi, jeg synes det er så teit, det her har jeg snakket om før også, at jenter er så flinke til å sløtsje med hverandre. Det her også har jeg lyst til å lage video om, fordi at jeg har så mye sterke meninger på det greiene her. Knull! Ok, nå skal ikke jeg si det til små barn. Men er du voksen, ta sex med hvem faen du vil, bare husk å beskytte deg. Hva er negativt med sex? Ingenting er det mest normale i hele verden. Hadde jeg hatt en venninne som hadde fått seg noe 4 ganger i uka, så hadde jeg high-five-veiene, hvis hun hadde brukt kondom, selvfølgelig. Slutt! Og slutshame. At du tar heroin. Oi! Nei, det gjør jeg ikke. Heroin tror jeg det jeg er mest redd for. Ikke at jeg er mindre redd for syre og driver med det, det er ikke det jeg mener, men nei. At du har hatt sex med en du bor med. Hvem skulle det vært da? For faen, nesa mi er helt rød, jeg må slutte å ta på den. At du syntes meetup er jævlig når folk spør om bildet og så videre, men vet ikke om jeg tror. Jeg tenker sånn, hvis jeg hadde syntes at det hadde vært så jævlig, så hadde jeg vel aldri dratt på et meetup. Men jeg er jævlig sliten etter et meetup, og det er bare fordi at hodet mitt koker veldig fort av ingenting. Men jeg synes det er dødshyggelig når jeg først er der, at det ligger
en pornofilm av deg på nettet. Oi, hvem har smygfilmet? Jeg tenker at hvis det hadde ligget en pornofilm av meg på internett, så hadde jeg fått hørt det fra flere enn én akkurat nå når jeg spør om et rykte. At du har små pupper. Jeg tenker jo at det er ikke akkurat et rykte da, det er vel noe man ser. Det er sånn, jeg har hørt et rykte om at du har grønne øyne. Du er veldig koselig å henge med. Så hyggelig, det håper jeg at det er. Jeg har ikke hørt noe annet i hvert fall. Jeg har hørt at du liker jenter, og derfor har du ikke hatt kjæreste helt siden kanalen din startet. Det har jeg faktisk hatt. To av mine forhold har vært på YouTube også. Men grunnen til at jeg ikke har hatt kjæreste er vel fordi at jeg har, vet ikke, alle de kjærestene jeg har hatt, så har det gått liksom bare et par måneder mellom før jeg har fått meg en ny kjæreste. Så jeg har aldri liksom kjent på det å være single. Så det har vært veldig deilig for meg å ha vært single. Og etter det forrige forholdet mitt tok slutt, så han var jo utro, så det har vært veldig vanskelig for meg å stole på gutter etter det. Så det er vel grunnen, tror jeg. Men det var videoen, dere. Jeg håper at dere likte den, og jeg håper også at dere fikk bekreftelse og avkreftelse på noen av de ryktene. Og jeg håper at hvis du er en person som setter ut rykter, eller som tror på rykter, så blir jeg skuffet over dere. Fordi at Nelly-troppen er mye bedre enn som så eller hva. Men jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi en tommel opp. Husk å følge meg på Instagram og på YouTube, så blir jeg kjempe, kjempeglad. Vi snakkes i neste video, dere. Love you.